Ja, jeg skjønner meg. Samme jævlen som sprayer meg med nympis da. Kanskje bare rekker, ikke det? Han pusher ned trappa for å finne seg. Har ikke du navn nå? Nei. Sitter her og lyter, er det sånn? Ingen hagle og greier der. Sitter og lyter i verden, kanskje. Nå tok jeg ikke shotgun. Ja, så bare hvor enn står det. Kan jeg lang vei, vet du. Rett over, tror jeg. Skitter sikkert du går opp. Ja, tenker jeg. Nei, ja. Er det mulig? Ja, ja. Får jeg bare gjøre sånn her da? Løper til gata til jeg dø, skiter som tølsen til min. Han får gå med skolen. Det var sikkert ikke folk som ligger i samkrets. Ja, typisk. Ja, der finner jeg Skaril rett foran oss, på lille bridge rett foran oss. Nokka. Nokka meg. Nei, jeg ser bort til høyre for da, når du kommer på lyset nå. Det er ikke jeg som nokka. Nei, to fremme, jeg tar med nokka de jævlig mange ganger. Jeg går og puncher ut av fyr med Skaril her, jeg. Vent da. Kom bak der, gi oss Skaril. Jævlig ligger tre, så vi stopper. Å, nei, jeg faen må du. Nei, det er ikke han dårlig. Vent da, vent da, vent da, vent da. Faen er det her nå? Nei, jeg reloader! Jeg må hagle! Oh my god. Det ligger tre. Kom igjen opp. Hæ? Det var litt av synd, Karte. Er det sånn ammo til en fyr? Det lå tre stykker down her, så bare legger krabber. Hva hadde jeg sett?